kjæresten din om du vil. Den du slår, den slår du så hardt, så hardt, så hardt, så hardt, så hardt. Velkommen! Se på slå på ring. Kan ikke jeg få autografen i deg? Selvfølgelig skal du få den. No. Dette er en morgensending. Dette er en morgensending. Dette er en faktisk... Vi ser veldig trøtte ut og... Dette er faktisk de tidligste studiestikken vi noen gang har tatt. Skål for det, ja! Skål for klokka 7 om morgenen. Nå, Leon, om morgenen. For ikke få sove. Ja, jeg også. Nå kommer Steinjons keyboard solo! Skal vi se. Skal jeg bare... Ja, da får jeg en beskjed på øret her at vi skal ta en rask tur ned til Slottsparken. Tre, to... Ja, velkommen tilbake til Slå på ring. Fish and chips. Vær så god! Erle Steinjo presenterer Fish and Chips. Fish and chips, she said hip.